Husker du denne? Takk for lånet. Ja. Jeg lurte på hvor den hadde blitt av. Veldig dårlig samvittighet. Hva har du nå, da? Et par dager nå, så. Er du alene her? Tror du mor liksom? Ja, mamma synes ikke det var så god idé allikevel. Men Erik. Får vel bare gi deg litt tid. Jeg har hatt 20 år. Søtter du igjen? Ja. Helt rolig, ja. Nå kommer meg og går her.